Stian Sport ble stiftet I 1976, og I år så det 25 år siden den første Merida-sykkelen ble solgt her I Norge. Ikke bare I Norge, men faktisk I hele verden. Dette en kjempespennende gründerhistorie, nå skal dere få møte hovedpersonene selvfølgelig bak Stian Sport. Vi hadde en drøm om å starte med noe for oss selv. Einar var sjømann, og vi ønsket å starte med noe som vi kunne jobbe sammen med. Vi hadde annonsert to sykler I Aftenposten. Disse syklene ble vi nedringt med, og syklene ble solgt før klokken 7 om morgenen. Og telefonen ringte I et sett I mange dager fremover. Og da tenkte vi, sykler måtte jo være tingen å starte med. Jeg jobbet da I Wilhelmsen, og tenkte muligens at import og salg av sykler hadde vært noe for oss. Jeg kom da til å tenke på at I Hamburg hadde jeg møtt en mann som heter Helmut Teidemann, og han fortalte at pappaen hans var en av de største sykkelprodusenter I Tyskland. Og da skrev jeg brev til Helmut og sa at vi kunne tenke å kjøpe noen sykler. Vi fikk en prisliste og så på den og fant ut vi hadde penger til å kjøpe 27 sykler. Og slik ble det til at vi da tok noen sparepenger vi hadde og kjøpte våre første 27 sykler. Hvor vi da annonserte at vi hadde kjempebillige sykler, Stian Sport. Hvordan var responsen da? Responsen var kjempestor, men vi måtte jo ha et sted å selge de fra. Vi hadde ingen butikk. Vi fant ut at vi kunne rydde soverommet. Vi bodde på kjøkkenet. Vi hadde butikk på soverommet. Og I dager hvor det var fint vær, så solgte vi sykler ute fra haven. Syklene gikk så fort unna at vi bestemte oss for å kjøpe 100 til. Da hadde vi fått litt mer penger, og de ble solgt fort ut. I 1977 så hadde det gått såpass bra at vi bestemte å kjøpe 250 sykler. Og da jobbet jeg I Wilhelmsen og bestemte meg for å søke permisjon på jobben. Det å starte opp med å selge sykler var jo en ting som ingen trodde på. Vi hadde ingen erfaring med sykler. Og vi hadde ikke de kunnskapene, men vi hadde jo store konkurrenter som hadde solgt sykler I mange år før oss. Og min far sa når vi hadde kjøpt disse 27 syklene at markedet jo mettet. Dette trodde han ikke på. Og med at folk ikke tror på meg, da blir viljestyrken enda sterkere. Og vi bestemte oss for å satse på sykkel. Du, selve navnet Stian Sport, hva slags diskusjoner hadde dere, du og Einar, for å komme fram til det? Vi hadde jo mange tanker rundt hva skal vi kalle dette firmaet. Vi hadde jo ikke noen navn. Og vi hadde jo da to barn, Stian og Marianne. Vi fant da ut at Stian var navnet. Det var et kort navn, og vi tenkte Stian Sport måtte jo være et navn som var lett å huske for de som skulle kontakte oss. Einar, 1978 ble et viktig år for Stian Sport. Hva skjedde da? Da hadde vi to sportsbutikker og en sykkelbutikk. Pluss et sykkelveste. Tiden gikk, og vi importerte da sykler fra Jugoslavia, Sarajevo. Vi importerte fra Holland og fra Tyskland. Og vi så etter en stund at det begynner å komme sykler fra Østen. Vi forstår at disse tyske og europeiske syklene hadde ikke den kvalitet vi ønsket å holde på med. Og I mai så satt vi på flyet og reiste til Taipei. Jeg kunne ikke så veldig mye om Taiwan. Jeg visste ikke hvor de forskjellige fabrikkene var. Men jeg begynte å se på og tok kontakt med Giant først. Hadde møte med de. Jeg hadde møte med Ideal pluss en del traderkontorer som ble møtt på messer. Jeg hadde hørt om Merida, men fant de ikke I Taipei. Det viste de var midt på øya, ganske langt syd. Og da fikk jeg en taiwaneser å kjøre meg ned til
Janin, hvor Merida var, og banke på døren. Jeg ble ikke mottatt som noen konge. De visste knapt nok hvor Norge var, og de lurte hvor mange sykler jeg solgte. De spurte hvilke merker jeg solgte, og det var ikke så veldig mye å skryte av. Det var det ikke. Men fortell om hvordan den første bestillingen var, da, og hvorfor det endte opp med navnet Merida. Ja, vi fikk noen møter. Vi kom ikke inn på de møtekulturen oppe i systemet. Jeg satt på et lite kontor i første etasje. Og det lurte på hvilke merke jeg ville ha på syklene. Vi hadde ikke noe eget sykkelmerke, men vi så at fabrikken het Merida. Og jeg sa at jeg kunne gjerne bruke navnet Merida. Det er et enkelt og flott navn. Og da fikk vi opp en liten forsendelse med sykler etter de spesifikasjonene vi hadde laget. De var villige til å lytte på oss, i motsetning til andre fabrikker. De sa kun «our line, so and so», og underforstått «take it or leave it». Det neste skritt var at Grace Tseng, søsteren til eieren og en av hovedaksjonærene, kom til Oslo i september 87 og sa og møtte oss. Og da bestilte jeg 2000 sykler som vi skulle selge i 1988. I 1995 så hadde vi vokst ganske betydelig, og vi trengte mer kapital inn i firmaet. Og vi hendte oss da til Merida og spurte om de var interessert i joint venture. Og etter en kort rådslaging så sa de at vi er villige, og de gikk inn og kjøpte 34% av Stiansport. Og det partnerskapet har bestått frem til i dag. Vi er fremdeles gode venner og jobber veldig godt sammen. I 1998 så var jo Stiansport allerede et veldig godt etablert firma og en stor aktør i den norske sykkelbransjen. Jeg var rykende fersk utdannet innen markedsføring og business administration ute fra et universitet i Colorado i USA. Der hadde jeg fått sjansen til å utdanne meg innen salg og markedsføring og produktutvikling, men jeg hadde også fulgt mange av de store amerikanske sykkelmerkene ganske tett på, sett hvordan de hadde jobbet med sin markedsføring, og hva de hadde gjort for å kunne få konkurransefortrinn med marketing. Så det var mye bra arbeid som var gjort gjennom de årene siden selskapet ble startet i 1976. Og vi hadde allerede holdt på med Merida i nesten 10 år, fra 1987. Eller vel 10 år, men jeg så at det var helt klart ting som man kunne ta tak i med markedsføringen da på den tiden der. Så noe av det første jeg gjorde, det var å rett og slett satse på å lage en ny norsk sykkelkatalog. Jeg satset på å være med å produktutvikle en ny serie med barnesykler. Vi startet sponsingen av de første Merida-teamet, og mange av de syklistene som vi da sponset den gangen da, de har jo også vært med å utvikle seg og blitt bedre etter hvert. Så det var en veldig spennende tid å komme tilbake. I 2000 så tapte vi dessverre en del penger. Vi hadde dårlig drift med forskjellige lagerløsninger og kontorløsninger, både litt her og litt der. Så vi bestemte oss for å kjøpe en eiendom på Skarnes og samle all driften på Skarnes. I 2002 var vi vel etablert på Skarnes. Vi hadde fått et nytt lag på gang med flinke medarbeidere, og vi hadde fått tillit hos kjedene, som hadde tatt inn flere av de nye syklene, både barn, junior, entry-level sykkel, men også langt opp i prisklassene på både magnesium, aluminium og ikke minst karbonsykler, som vi hadde begynt å utvikle på den tiden der. Det var viktig for oss å kunne bevise at Merida-syklene holdt
til seier i både de norske og internasjonale rittene. Og det var også viktig å kunne følge med hva som skjedde, for når Birkebeinerrittet allerede på den tiden der var blitt verdens største terrengsykkelritt. Og da tenkte jeg, der skal vi være. Der er det viktig å være representert og kunne jobbe videre med merkevaren Merida sykkel. Så jeg tok en telefon opp til Birkebeinerrittet, og vi fikk i gang et samarbeid med Birken som har vart i mer enn 10 år. Så tenkte jeg at hvem er det som kan vinne Birkebeineren, og hvem er det som kan være den ultimate ambassadøren for Merida sykler? Og da tenkte jeg, nå ringer jeg til Gunn Rita Dale. Og det viste seg å være en veldig viktig telefon, både for Gunn Rita og for Stian Sport Merida, og for Merida internasjonalt, fordi Gunn Rita har betydd masse for oss, og vi har hatt et fantastisk samarbeid der hun har vunnet alle sine internasjonale titler på Merida sykler. I 2009 så var det jo finanskrise i hele verden. Vi følte at det var en fin tid å satse på. Vi følte at vi hadde makset ut det som var mulig i forhold til sykkelsalg i Norge. Vi hadde vokst til over 50 000 sykler, og syntes at konseptene og det vi hadde å by på i Norge, det fortjente også å bli prøvd i Sverige. Så vi tok over agenturet for Merida sykler og startet Merida Sverige AB 1.11.2009. Og det som vi følte var at vi nærmest kom over som noen sykkelmisjonærer. I Sverige så syklet de mest for transport, og ikke så mye som sport som vi var vant til her i Norge. Så vi har fortsatt å gjøre mange av de konseptene vi har bygget opp firma på i Norge og hatt suksess med her, og prøvde også å videreformidle det til Sverige. Og visjonen er å egentlig ta den norske sykkelboomen til Sverige. Marianne, hvordan har det vært å komme inn i selskapet? Hva tenker du om utviklingen videre? Jeg tror det er veldig spennende. Det er veldig spennende for oss, både Stian og meg, å ta over firmaet etter hvert. Og føre arven videre som mor og far har bygget opp. Det er masse utfordringer. Det er et stramt marked, men jeg tror vi kommer til å gjøre det veldig bra. Hva er den største utfordringen for Stian Sport i året som kommer, Marianne? Det er at vi kommer å posisjonere oss i forhold til kunder og kommer inn og beholder de kundene vi har per i dag, og samtidig beholder de gode medarbeidene vi har per i dag. Og beholder den gode tradisjonen vi har. Altså, Merida har alltid vært kjent som et terrengsykkelmerke. Det vi pleier å si er at vi har sykkel til alle, helt fra barnesyklene opp til olympiske gullmedaljevinnersyklene i terrengsykkel. Men på landeveien har vi alltid vært til stede, men vi har ikke hatt den posisjonen og jobbet så mye sponsing og salgsmessig som vi tror er mulig å jobbe med nå fremover. Så et av de grepene vi gjorde i 2011, det var å ta steget og tenkte at nå har vi sponset de beste terrengsykkelstjernene, og nå er det på tide å begynne å jobbe på landeveien. Så da tok vi kontakt med Joker-laget og fikk da Merida inn som en titelsponsor, så det er jo da kjent i dag som Joker Merida. Hva har det betydd for landeveissatsingen til Stian Sport? Ja, det har betydd veldig mye. Vi merker allerede nå at vi har hatt en god fremgang på salget. Det å sponse de beste syklistene fra land og strand, den beste i Bergen, den beste i Oslo, den beste i Trondheim, det er med å kunne vise Merida på landsbasis frem. Og disse gutta, de vinner jo det meste og er sett på som også være en talentfabrikk, hvor blant annet Edvald Boasson Hagen og veldig mange av de sterkeste kortene vi har i norsk sykkelsport, de kommer fra det laget her. Så vi er veldig spent, eller stolte av å kunne være en del av denne utviklingen, og ultimate målet for oss nå er jo å kunne være med å eksportere en syklist fra Joker Merida helt inn i Pro Tour-laget som Merida lanserer nå i 2013, Team Lampre Merida. Denne reisen har vært et eventyr. Det har vært fantastisk.
Jeg har vært så heldig å få være med på hele reisen, fra starten og til dags dato. Og det er alltid spennende å følge utviklingen på sykler, fra den gangen hvor vi startet med disse 27 syklene, og den utvikling som i dag har vært både på sykling til jobben, sykkel for alle, sykler for de mest ekstreme. Jeg har lært mye også, og jeg hadde vel aldri trodd at vi skulle komme dit vi var, har kommet i dag, med ca. 70 000 sykler solgt. Er du stolt? Jeg er veldig stolt. Jeg er veldig stolt. Uansett hva nivå og målsetning du satser på, så tror jeg at du kan finne din sykkel og den sykkelen som passer til deg på merida.no. Merida, sykkel til alle.